Elvenes. President, i 2015 så fortalte politianalysen også at kun 85 politikontorer av hele 353 hadde muligheten til å stille en døgnkontinuerlig patrulje. Det måtte gjøres noe. Kontor måtte slå sammen. Da kom Senterpartiet høyt på banen. Man støttet jo selvfølgelig ikke politireformen, og lovte at alle disse fusjonerte kontorene skulle gjenopprettes igjen. Og skape store forventninger, så skulle man jo tro at man var rede til å holde sine lovnader. Men så kommer altså det alternative statsbudsjettet for 2021, og der avsattes det 30 millioner kroner til gjenoppretting av lensmannskontor. Da vil jeg spørre representanten Arnstad, hvorfor er det sånn enorm gap mellom de løftene dere gir og de bevilgninger dere legger på bordet? Og hvilke kontor skal gjenopprettes, og hvor mange kontor? Takk. Arnstad. President, jeg er glad for at jeg fikk den replikken, så får jeg muligheten til å si litt omkring det, fordi Senterpartiet satser i sitt alternative budsjett en halv milliard på politi- og lensmannsetaten. Og den halve milliarden er helt nødvendig, både for å dekke økt personell, og også for å dekke leiekostnader, og også for å dekke andre sider ved arbeidet til politiet. Det er jo sånn at i våre naboland, våre skandinaviske naboland, så startet de politisentraliseringen før Norge. Danmark gjorde det, Finland gjorde det. Og i Danmark så har de nå kommet til den erkjennelsen at det var ikke så klokt å sentralisere politiet. Så de har da vært nå å gå inn for en desentralisering. De skal rett og slett gjenåpne politiposter og lensmannskontor. Jeg tror Danmark har lagt seg på en klok linje der. Jeg tror det er en sånn linje også Norge blir nødt til å legge seg på. Fordi vi har lagt ned alt for mange viktige politi- og lensmannskontor, som gjør at folk ikke føler den tryggheten og får den hjelpen fra politiet utover i landet som de behøver. Elvenes. President, i kavalkaden over brutte løfter og manglende finansiering, så er det jo rikelig å ta hva gjelder Senterpartiet. Dere har jo selv fremmet forslag om flere skip til kystruten her i Stortinget, og sågar støttet andre partier sin forslag. Og så kommer det alternative statsbudsjettet, og det er ikke satt av et rødt øre til flere skip til kystruten. Hvorfor er det også her et totalt fravær mellom samsvar mellom det man lover og det man legger på bordet av penger? Arnstad? President, vi er opptatt av kystruta, og vi synes jo at den måten regjeringen har behandlet det på de siste månedene ikke har vært så veldig klokt. Og vi er veldig glad for at den her til slutt klarte å få fram et forslag om at du i alle fall skal gå fra Trondheim da, og videre til Tromsø. Sånn at du i hvert fall får med en del av den godse som er derifra, at du ikke bare skal gå mellom Bodø og Tromsø. Så det synes vi er bra, og vi kommer jo tilbake til de spørsmålene der, fordi vi kommer også til å ha et videre opplegg som angår styrking av kystruten, eller hurtigruten, som jeg fortsatt liker kallen da, hurtigruten, fordi det er en livsnerve for kysten og folket som bor langs kysten.